Den var ikke med. Følte vi ikke med. Ja, ja, men så. Det var litt synd da. Thank you.
Thank you.
Det er litt forskjell på alt. Alt er grovt. Vi filmer. Hæ? Har du sett det på video, eller? Det har vært gutt. Ja, jeg har sett det. Kontring på
Kom, kom.